VivaTap er noe vi kan anbefale til alle. Det er godt og sunt. Jeg må si det er noe som forfrisker. Så har du aldri prøvd VivaTap? Klart, du må gå og få tak i dette. Jeg savnet en liten sånn ekstra god sitronsmak, for jeg er så glad i sitron. Den må vi anbefale. Og vi har flere barnebarn, og når de kommer så får de et glass vann. Og de syns det smaker godt. Så deilig! Bestill VivaTap på telefon 37 03 98 77.